Vi skal nå feire påske, mens verden og hver og en av oss er preget av koronaepidemien. Noen krangler om å få lov til å dra på hytta. Andre er bekymret for verden der ute. For eksempel tanken på at sykdom skal spre seg i flyktningeleire. Andre er alene og ensom og kjenner det ekstra godt i høytida vi nå skal inn i. I kirkas tradisjoner er påska den viktigste høytida av dem alle. Men for folk flest så er påska en underlig tid. Det handler om snø og fjell, det handler om krim, appelsiner, kyllinger og egg. Hvordan henger dette sammen? Det religiøse budskapet i påska kan være fremmed for de fleste av oss å forholde seg til. Men det går an å ikke tenke så veldig komplisert om det. At det finnes en visdom i påska, uansett hva man tror om det mellom himmel og jord. La oss ta en av de her kjente påskesymbolene, egget for eksempel. Det har vært et viktig symbol i kirkas påskefeiring helt siden 300-tallet. Egget, det er hardt. Det er kaldt. Det er stille, det er tilsynelatende, helt dødt. Men hvis egget får den riktige omsorgen, så er egget faktisk det stikk motsatte. Det er liv, det er en ny begynnelse, det er fremtid og det er håp. Og det er dette som er påskebudskapets kjerne. Det finnes et håp. Det finnes en vei gjennom det mørkeste mørket. Det finnes en kjærlighet som er sterkere enn liv og død. Og dette er et budskap vi alle kan trenge akkurat nå. Om vi er omgitt av snø eller ikke. Uansett hva vi tror på. Det finnes et håp. Det finnes en vei. Alt skal bli bra. Vi i prestetjenesten i UNN ønsker dere alle sammen en velsignet påsketid og alt godt for tida vi har fremfor oss. Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Herra Borisivne Divchidu, Javarja Livchidu. Herra Diftashi Modoidis Chogat Dubajeli, Jalitchi Dutni Armugas. Herra Bai Divchi Chalmidis Duala, Jaatashi Dutni Rafi. Amen.